Ja, folkens, jeg har et problem her med denne Volvo 500. Den lampa der, det er for transmisjonsolje. Den lyser når jeg setter inn PTO-en. Skal vi starte den? Og så jager han på turtallet når jeg har PTO-en inne. Jeg har etterfylt. Peilepinnen var helt tørr. Setter han opp til ca. 1500 omdreininger. Her er vi på 1500 omdreininger. Nå slår jeg inn PTO-en. Så kommer den lampa på med en gang. Og som dere hørte, den hydraulikkpumpa hørtes ut som den sleit. Det var sånn wow, wow. Kan det være så enkelt som at filteret er tørt? Eller tett? Det videoklippet vi så her i starten, det var tatt opp før jul. Og nå er vi et godt stykke etter jul, og jeg har fått jula til å tenke litt. Da jeg brukte traktoren sist til å brøyte med, det er vel kanskje 2 år siden, da var lastapparatet på og fresen på, og ingen varsellamper på transmisjonsolja kom frem. Nå når jeg freser, så hadde jeg jo tatt av lastapparatet, hektet på fresen, startet PTO-en, og den lampa lyser. Det som er litt rart er at når olja er kald, så bare blinker den lite grann. Men jo mer varm olja blir, jo mer og mer konstant blir lyset, så det står på hele tiden. Så min teori er at det kanskje kan være den ventilen der, når du slår PTO-spaken fram, så igangsetter den en ventil som går ned i hydraulikkpumpa, tror jeg. Og min teori er at den ventilen der er justert ut ifra det å ha et lastapparat på. Men det kan også være hydraulikkfilter som er begynt å bli tett. Men vi hørte jo også det at han jager veldig på tomgang. Altså det var fra 1400 til 1500, 1400 til 1500, 1400 til 1500. Sånne pulseringer. Jeg liker å prøve å finne ut av ting, så det jeg skal gjøre nå, rett og slett, det er å hekte på lastapparatet, og så prøve å frese, for så å se om jeg får den varsellampa opp. Hvis jeg ikke får varsellampa opp da, så er min teori at den ventilen til PTO-en er justert i forhold til det å ha et lastapparatet på. Det er ikke sikkert at det er tilfellet, det er kun en teori. Jeg vet ikke om den er plausibel engang. Men hvis ikke det fungerer, så må jeg bytte hydraulikkfilter. Fungerer ikke det, så må jeg måle arbeidstrykket, og det burde jeg egentlig ha begynt med en gang. Men jeg vil få på lastapparatet først, i så tilfelle. Altså måle oljetrykket når PTO-en er igangsatt. Og hvis det er feilt oljetrykk, så må jeg da justere den ventilen som har med PTO-en å gjøre. Men jeg kan ikke tenke meg at den skulle komme i ulage i løpet av 2 år. Traktoren har jo nesten ikke vært brukt. Den var brukt litt i sommer eneste, siden sist jeg brøyta med den. Så jeg synes det er litt pussig. Så jeg går og så hekter jeg på lastapparatet, og så tester vi. Da har jeg tatt av fresen. Og jeg har hektet på slangene her til
hydraulikken til frontlasteren. Men det er ikke alt som fungerer. Saken er det at tilten nedover på skuffa, jeg tror det er nedover, fungerer. Ingenting annet. Så jeg bare lurer på om det kan være det filteret. Men det var jo ikke sånn før jeg tok av lastene. Da fungerte jo alle funksjonene på lastene. Så vi tester, så får vi se. Det som er så snodig det at det er koblet rett. Grønn på grønn. Da har vi blå på blå. Og gul, da har vi der. Den går inn på gul der. Og rød går inn på rød. De er koblet korrekt. Så jeg bare lurer på om det kan være hydraulikkfilteret som er tett. Da får vi prøve å bytte det. Her er stegen. Der kommer ikke lampa på. Steg 2. Der kommer lampa på. Nå er PTO-en koblet inn. Jeg får en slags ulyd i baksteget her. En slags lynelyd. Sånn, jeg har tatt vekk batteriboksen. Den holdes fast med 4 bolter her oppe, og så 2 bolter her nede. Og så vurderer jeg å ta vekk denne plaketten til gravaggregatet. Dette er til et haka gravaggregat. Den plaketten fulgte med traktoren jeg kjøpte den, men ikke gravaggregat, dessverre. I stedet kom det en god del rusk og rask med olje ut. Og det rann nedover her. Jeg har prøvd å gjøre det så godt rent her under som mulig. Ser jeg litt grann igjen her, men det kom liksom her. Så det er mulig at det kanskje er mye skit i olje. Det er så herlig når det renner vann nedover nakken. Dette er første gangen jeg gjør det her. Jeg har aldri byttet hydraulikkfilter på en traktor. Noen gang. Så vær med meg. Oi. Oi, oi, oi. Kjør vi ser. Den sila er bra tett. Den er bra tett. Den må vi gjøre rein. Filteret har sett sine bedre dager. Det er bra sikkert. Litt vanskelig å se hvorvidt det er tett, men ja, jeg vet ikke om dere ser, men det er
Det ser ikke bra ut, for å si sånn. Og det her var jo ikke bra. Jeg skal ta og kvelde ut den olja som inni her. Jeg vet ikke om dere klarer å se det, men det litt glitter inni her. Som jeg får det på fingeren. Ikke bra. Så den her bolten her må vi av med. Vi må bytte en O-ring. Den tror jeg bra gammel. Har jeg ikke en bilbørste heller. Jeg bruker å ta vare på gamle tannbørster. De fine å komme til i sånne områder som man normalt ikke kommer til med vanlig børste. Men jeg likte ikke det at det var litt glitter i. Think it is it. Sånn. Vi ser at på et tidspunkt så har det vært vanninntrengning. Det har rustet. Med det nye filteret så følger det med selve filterserveringen og O-ringene som trengs. Så om jeg klarer å stikke meg i fingeren her. Det for så vidt ganske tøyelig ennå, den O-ringen. Men siden ikke jeg vet hva tid det var byttet filter på den her sist, så tror jeg bare bytter selve O-ringen. Inn den der. Siden jeg ikke vet når tid det var byttet pakning på selve pumpa, så blir jeg byttet den nå. De sier at man skal gjøre det ved hvert oljeskift, ved hvert filterskift. Og noen de skipper det. Hvis de liksom tar skift hvert år, så skipper de annethvert år. Det jo det mange forskjellige måter folk gjør det på. Jeg for min del synes det betryggende å bytte den her. Det bare å håpe på at vi får den på plass. Det var litt stiv. Bare litt olje og smør på selve pakningen.
Holder på under en traktor, eller en bil, hvor snien tiner. Det så lite trivelig. Det her man ikke bør strippe gjengene. For da må man bytte hele pumpa. Det kalles vel for en MCV-ventil. Det I hvert fall det de sier I Uniten. MCV-valve. Jeg vet ikke hvor mange newton skal trekkes til, så jeg orker ikke å ta så fraktelig hardt I. Vi ser også her at den gummihefta her, den sprukken. Så det kan jo være noe med det at det kommer vatten inn I her og har gjort at ting blitt treg. Få bort gammel olje. I tilfelle at vi får en lekkasje, så ser vi med en gang. Det blir aldri for mye bremserens. Kari bremserens! Jeg kan ikke forstå hva det som feil. Men den sila, den var pottetett. Det ingen tvil om. Men det var jo også litt glitter I olja. Og det lover jo ikke godt. Så jeg vet ikke. En ting jeg tenkte på, det var at det kanskje var biter fra håndbrekket. Eller, ja, bremsene og håndbrekket som har gått I oppløsning. Men jeg har jo fylt hydraen på den traktoren her. Så det skal jo være I rett olje. Det gjenstår jo nå å få målt arbeidstrykket på hydraulikken. Så får vi se. Jeg vet ikke mer. Kanskje justere en MCV-ventilen. Men nedslående. Virkelig nedslående. Og nå fyker det sånn gammel-Erik utfor, og jeg har virkelig bruk for traktoren og frese. Men sånn det å kjøpe gammel mannskitt. Har man hatt råd å kjøpe seg ny traktor, spiller ny traktor, da hadde jeg gjort det, men det har jeg ikke. Så får bare plages med den her da. Vel, får fortsette I morgen. Ny dag, nye muligheter eller utgifter. Alt etter hvordan man vil se det. Jeg har tenkt litt. Og jeg tror jeg kanskje har funnet feil, eller I hvert fall gjort en oppdagelse. Jeg vil se. Vi tar ut peilepinen. Tørker av den, og så stikker den I igjen. Så det bare klarer å finne holdet. Sånn. Vi ser her på peilepinen. Det merket her. Det skal vist nok være merket som indikerer at det lite olje på. Mens det merket som skal indikere fullt der. Jeg har hele tiden trodd at det her var merket man skulle gå etter. Jeg tenkte det at den kanskje var overfylt nå. Men det skal atskillig mer olje på. Så jeg tester det før jeg går noe videre. Men jeg vil gjerne ha på lasteapparatet.
Og jeg blir å sjekke det der når olja varm også. Jeg skal la traktoren gå i 10-15 minutter. Da har han gått en stund, cirka 15 minutter. Skal vi se hva peilepinnen viser. Jeg er omtrent på samme plassen, så jeg fyller opp det hit. Jeg synes jo det er veldig nært toppen av røret. Men jeg regner med det som blir for mye av det kommer ut. Satt godt den. Jeg tror ikke det som har vært å skru den fast. Jeg lurer på at det er egg. Se hvordan det ser ut. Jeg ser ikke så mye. Ser noen tenner på et tannhjul og... Dæven stikke! Jeg ble dere skremt. Så må man klare å gjøre det her uten å vise. Det var tungt. Ettersom jeg har forstått, så skal olja til det merket, øverste merket på peilepinnen, når at man har for eksempel en frontlaster på. Så, men det står ikke noe konkret i de her brukermanualen eller instruksjonsboka til traktoren eller i servicemanualen. Så jeg følger bare litt etter litt nå og sjekker. Jeg tror vi har fylt vel 10 liter og kanskje mer. Litt der. Sånn. Jeg tror han er der nå, sånn røffelig i hvert fall. I og med at jeg skal koble på lasteapparatet, og det kanskje er litt olje i sylindrane, så vil jeg ikke fylle den helt full nå. Så jeg tror jeg er så mye nedfor fullmerket. Og vi får se hvordan det går. Forhåpentligvis så fungerer alt nå, så det skal. Og at jeg kanskje bare har rotet litt i hodet med hensyn til denne peilepinnen og alt det der. Og at det hele tiden har vært for litt olje. Så det gjenstår å se. Vi peiler oss og ser vi hvordan den ser an ut nå. Det har gått ca. 5 minutter siden jeg fylte på. Skal vi se her. Ser ikke ut som det er så mye bevegelse i det. Men han er nesten her oppe. Han er ca. her. Så et par centimeter kanskje. Jeg tror jeg lar det være slik. Foreløpig. Da er det bare å skru på denne påfyllingspluggen, og så rett og slett kjøre traktoren ut og så teste. Prøve å koble på lasteapparatet og se om ting fungerer. Da vil vi se. Grønn på grønn, blå på blå, rød på rød og gul på gul. Alt er koblet til, og det er klikket på plass. Så
Nei, jeg forstår ikke hva som gærent. Det må jo være en ventil av et eller annet slag. For hydraulikken på styringen fungerer. Ingen problem. Trepunkten fungerer. Ingen problem. Den løfter, senker helt fint. Så nå har jeg ikke sentral, altså har ikke løftekapasitet her. Han løfter ikke. Og nå er han senket helt ned. Det eneste tingene som har nytte her, det er å tilte han nedover, så skuffer. Og klart, prøver man mange nok ganger, så blir han så lav som han er nå. Jeg skjønner ikke hva som er galt. Så jeg begynner å lure på at det er den hovedventilen, den som fordeler hydraulikken. At det er en av dem som, ja, de har jo sånne kuler som skal liksom lukke og åpne. Det kan være at noen av de kulene er støkk, det kan være at det er skit i åpningen der. For jeg så jo hvordan det filtret så ut. Og det er altså så typisk. Det skjer alltid når du trenger traktoren mest. Det var ikke noe suksess med å bytte filter, men selvfølgelig, det trengtes. Absolutt. Så hva har man igjen å prøve? Jo, man bør jo trykkteste arbeidstrykket, altså finne ut hva er arbeidstrykket når man har hydraulikken å jobbe, og PTO-kløtsjen å jobbe. Men jeg har ikke noe adapter for å koble meg inn på, så jeg sliter litt med det. Hva mer? Jo, ta av den hovedventilen der som hydraulikkfilteret er festet, og rett og slett åpne opp alle de små ventilene og så se om det er fjærbrudd, om det er tett noen plass, måle hvordan åpningen er, for det skal jo være så store toleranser på de holdene i de ventilene. Og jeg snakket med søskenbarnet mitt som er gammel landbruksmekaniker. Og utifra de symptomene som jeg fortalte ham, så tenkte han at det kunne ha noe med PTO-kløtsjen å gjøre. Enten at det var slitte lameller, eller at det var en intern lekkasje, at det er en O-ring eller noe sånt som har gått sunn. Eller flere O-ringer, for den saks skyld. Slik at man får en lekkasje tilbake i girkassen, tror jeg var. Jeg er litt usikker på akkurat det der. Så det er jo også en mulighet. Klart, den traktoren er jo snart 50 år gammel, liksom meg. Og hydraulikken kan jo begynne å leke både på den og meg, så nei, jeg er litt i bedaring, og jeg må bruke litt tid å tenke på det her. Men jeg er nødt til å få traktoren i orden, for den er jeg avhengig av for å få brøyta. Gårdsveien min er slik at står han sørvest eller vestlig, eller sørøst eller østlig, så legger han igjen veien med en gang. Og i dag så var naboen min så snill å komme og frese opp veien for meg. Så det er veldig greit. Det her begynner å bli ganske frustrerende. Men jeg tenker sånn så at når man ikke har peiling på ting, så spør man om hjelp. Så det jeg gjorde i går kveld, det var å spørre på Facebook, på diverse traktorsider. Og der fikk jeg svar. Mye svar. Og det er jeg veldig glad for. Av alle svarene jeg fikk, så har jeg plukket ut noen som er av de enkleste tingene å se etter. Og jeg skrev dem ut. Den heter Bjørn-Viggo Bjørsnes. Han skriver: hvis lasten din er koblet slik som min tidligere 500 var, altså Volvo 500, så kommer slangene ut fra endelokket på sentralen på traktoren.
Er du sikker på at ikke tipputtaket står inne? For når du bruker toppstag eller tipp, vil ikke lasteren få olje. Jeg måtte jo faktisk spørre om hvor er den spaken, og jeg fant den jo, og det ser vi på det bildet her. Og så er det en som heter Trond Hov. Han skriver: hadde lignende problem på min 500 for ca. 20 år siden. Jeg snakket med Egil på økonomideler. Vi fant feilen til slutt. Da var videreføringssnippen kaputt. Bytta den, og alt i orden. Den står på sentralen til lasteren. Den fikk ikke oljetrykk til ene sleiden i sentralen, bytta om slangene og fikk da tilt på skuffa. Det var sånn vi fant det ut. Prøv bare å bytte om på slangene, så ser du om den andre funksjonen virker, og den som nå virker, slutter å virke. Da ligger feilen i sentralen til lasteren. Absolutt en plausibel forklaring, eller løsning. For den slutter jo plutselig å fungere. Så er det en som heter Stian Eriksrud. Han skriver: mulig dette kan høres dumt ut, men siden alt dette startet da du koblet opp lys, ville jeg prøvd å koble dette av igjen. Godt tips. Bare for å utelukke overledning og jordfeil, eventuelt. Jeg er ikke kjent med den type traktor og kan ikke uttale meg om hvor mye elektronikk denne har, men jeg har sett mange rare feil på godt gamle mekaniske kjøretøy som har hatt overledning eller jordfeil. Gamle mekaniske kjøretøyer har heldigvis nesten aldri noe som er avhengig av strøm. Men hvis den har elektrisk innkobling av ting, vil det stort sett bli funker, funker ikke. Så der har vi 3 enkle tips som jeg skal begynne med. Og jeg begynner med den som Bjørn-Viggo Bjørsnes kom med, for det er liksom det enkleste. Der er det å se om man har en spake i feil posisjon. Fungerer ikke det, så får vi gå videre på lysene for eksempel, og koble dem ut, og se om det kan ha noe innvirkning. Jeg er usikker på om det kan ha noe innvirkning, men man skal ikke la noe være uprøvd, tenker jeg. Og så fungerer ikke det, så prøver vi da Trond Hov sitt forslag med å bytte om på hydraulikkslangene til lasteren. Så vi går ut og prøver. Den spaken det er snakk om her, det er den her. Og vi ser at den har med tippsylinderen å gjøre. Så, jeg har ikke rørt den her. Og jeg ser at den står tilsynelatende i nøytral. Så vi starter opp. Ok. Og jeg synes det høres ut som en pumpa som går. Så vi prøver. Vi kan først prøve med uten å røre den her, så prøver vi å løfte på lasteapparatet. Ok, ingenting skjer. Vi prøver å ta den bakover, eller fremover. Aha, hørte dere den? Lyden forsvant. Aha, hva med nå da? Nå kan vi se om varsellampa til PTO-en lyser samtidig. What are you? An idiot sandwich.
Hvor flaut. Uff. Jeg har brukt så mye tid og energi på det her. Og så var det en sånn filleting. Det skal ikke gå an. Men det fine med det er jo det at man lærer jo av det. Og man stopper jo aldri å lære. Det er jo det fine. Og som sagt, jeg har ikke peiling på traktor. Det er veldig lite. Før jeg fikk traktorer nå i voksen alder, da kjørte jeg litt på bestefar sin Massey Ferguson 135. Og det er jo i hvert fall 300 år siden, eller der omkring. Men i hvert fall, Bjørn-Viggo Bjørsnes, tusen takk for tipset. Og tusen takk til alle dere andre som kom med tips. Alle var like matnyttige. Jeg håper jo det at denne videoen kan bidra til å hjelpe noen med samme problem som jeg har hatt. Sånn som med alle videoene jeg legger ut, det er liksom for å vise det at man finner ut før eller siden, selv om man ikke har så mye peiling på det. Og det lønner seg å spørre etter hjelp, det gjør det. Jeg hadde aldri funnet ut av denne feilen uten å spurt om hjelp. Så det er veldig bra. Og jeg ønsker også å takke til de som har ringt til og snakket med om det her. Og setter veldig stor pris på alle innspill. Det gjør jeg. Setter også stor pris på at dere hopper ned i kommentarfeltet og skriver en kommentar. Og dere må gjerne abonnere på kanalen. Og ring gjerne den bjella, så får dere et varsel når jeg legger opp en ny video. Og takk for at dere så på.